Hvor er Mathias? Ja. Ah, hei. Det er Mathias. Nei! Ok, Husk at du kunne faktisk gjøre skade med å ta av med skiltet. Fy faen, ass. Hold kjeft. Nei, men da må vi bare lute med, ja. Fordi sapgun trenger vi. Hva skal vi gjøre nå, da? Du, vi kan dra til Water Bridge. Så prøv å ikke lande i vannet. Da dauer du, ja. Liksom. De dropper ikke, du bare dauer. Bro? Hva var det du sa angående walkie-talkien, at du kunne trykke på en knapp, sånn at du prater hele tiden? R. Nei, du... Ja, jeg hører deg. Nå, ikke sant? Nå ser jeg skitt dere ikke ser. Vel, Mathias, lykke til. Nesten. Hjelp! Chris, finn meg! Chris, finn meg! Chris, drep den! Chris! Drep den! Hvor faen er du uansett da? Jeg vet ikke, jeg må tanke på at deres... Jeg fant deg. What the fuck? What the fuck? Nei! Ja, du må drepe den da, du må drepe den! Du må ikke snu, type. Det er for Mathias, han må gå bare går. Og Mathias bare går gjennom veggen, hva faen. Oi, jeg vet ikke hva landet nå. Se, du har noe her. Du har noe her. Nei. Du har noe her. Nei. Se da. Du har noe her. Aaaaaah! Jævla taper, altså. Det er også mikrofonen min. Er det viral nå, eller? Ja. Nå? Ja, ja. Ok, bytta. Har noen shovel? Noen burde skaffe seg shovel, bare. Vent en kul. Har du trøkket mikrofonen langt opp i rasshølet ditt, eller hva er greia? Hva mener du? Hallo? Ja, gutta. Yo, hva skjer, Mario? Hva skjer? Vent da. Er du her allerede? Var det? No way. Jeg var skatte. Hæ? Hva sa du nå? Jeg ble angrepet. Hva mener du? Det er ingenting der. Hva? Ah, vi har ikke shovel da. Er det noen shovel? Hæ? Dom jævlig, ass. Hva da? Victory Royal. Ok. Yippee! Det er jo halve kompis, hvor er den? Hvor er den? Hvor er den? Han er bra, Mathias. Hvor er Mathias? Jeg er her. Ja, hei. Mathias. Nå! Vent da, hvor er du? Helvete. Ah, hva skjer? Jeg gjør det. Jeg kan ikke løpe. Skal bare ta lys og bare jet, eller? Men hvordan døde Mathias? Ja, han ble snipet, kanskje? Ja, faen. Ja. Bro, Mathias mistet den dumme løfta si, da. Ja. Ja, det går fint. Du kostet oss pro flatlight og walkie-talkie, din skittende høne. Ikke min feil at du hadde på deg walkie-talkie, da ble jeg snipet. Jeg ringer flere ganger, ja, altså. Synes det er vanskelig. Hørte jeg du hoste? Jeg må drepe deg. Du har ikke sikkert korona som er. Mora din lukter dritt. Din jævla apekatt, hva er du oppe med? Ja, vi går. Jo, yippie! Å, du! Vent da, vi må få han vekk. Vi må få han vekk. Fuck you, n***a. Jeg glemte å skanne. Nei, nå er det Mathias. Faktisk? Jeg tenker Skinwalker. Hvor er Mathias? Å, ja, fuck. Å, hva skjer? Er det turret her? Jeg sto opp på turret. Oi! Kan jeg ødelegge den da? Ah!
Fy faen. Det er null sjans. Det er null sjans. Oh my god. Fy faen, altså, det er homo. Oi, hva faen? Jævla tabel! Oh! Du, den stygge apekatt! Du slo på dørten og den spraya overalt! Jeg kunne jo ikke stå en sekund! Jeg dabba på sekunder! Hva faen er det? Du får aldri spilt, du. Ja, nei, jeg gjør ikke det! Du slår på noe, han bare... Og så bare dør jeg. Hva faen? Jeg fikk bro, ikke han slo på turreten, og den bare gikk mongo. Ja. Nå ringer Ole her. Halla. Hei, Mathias. Hei. Hei, hei. Hei, hei, stjern. Ok. Drekker dere? Ja. Fy faen, din jævla kuksuger. Jævla fitt, ass. Drekker ut meg, det er... Ja. Jeg spiller Lethal-kampen i, da. Spiller du Lethal? Med Chris. Okay, jeg er feit. Kommer jeg hjem i natt? Ja, vi spiller med Skinwalker, og shit. Du kommer ikke hjem i natt. Helvete! Vet du hva den her gjør? Vet du hva den her gjør? Ja, han teleporter. Dauer du, eller? Nei, nei, du ble teleportet et veldig sted. Ja, ok. Det var høyest på meg. Vent da! Ok, ja vel. Nei! Nei, kom her! Kom her, dumme Bracken! Jeg skal drepe deg, Bracken! Det er ikke Bracken, det er løy. Ja. Men, Mathias, han skal vi drepe? Skal bare ta teleporten, eller? Blant driver han og camper, og la fitte. Jeg ser det, jeg ser det. Men hvis vi hadde shovel, så kunne vi slått på Mathias. Nei, da stikket de til fire exiten. Problemet er den som går. Hm? Er det noe som går der? Åh, det er masked. Det er masked, vel? Fuck off, fuck. Ja, det er masked, men den har ikke maske. Men du, vi må ut. Nei, du, ja, kom ut, sånn seit. Sånn seit, nå trenger meg om. Så vi burde egentlig stikke. Fordi det der var en masked. Oi! Åja, det er hjørnet med, ja. Oi! Hvor er han? Åja. Han er ute. Ja, start skipet. Oh my god, han later om han er lei. Nå, han er på vei. Ser du han? Nå, han er der borte. Ja, jeg skjønte ikke hva du sa, ja, altså. Jeg skjønte ikke hvorfor han ikke hadde maske. Men vi har jo denne overhauled... Vi har den modden, ja. Ja. Du, Chris? Ja? Kan du gjøre meg en tjeneste? Jeg vil at jeg skal ta bi, Eivind. Fordi jeg tenkte å lure Mathias igjen. Hallo? Ok, let's go. Altså, det er litt chill med disse mods her, fordi vi kan carry 4, og så... Skal vi ha walkie-talkie, shovel og... Flashlight i 3, liksom. Jeg synes de egentlig burde legge til det til det faktiske vanilla, da. Ja, altså, jeg synes bare at Mathias kunne bare dø. Ja. Jeg synes egentlig at du kan dra til helvete. Jeg hørte en annen min. Hvor er den, da? Jo, kom opp! Jo! Kom opp her! Ja. Hatt? Ja, hatt. Nei, ja! Nei, what? Ja, det tok den alt for tidlig, så alt hadde lyst til å skudde seg. Jeg gir faen. Jeg skal trolle dere. Kristoffer døde, faktisk. Kristoffer, er du dau? Han er dau. Jeg så han døde, han ble snipet og spist ihjel. Men vi må opp og ta liket hans, jeg vet hvor det er. Kan ikke løpe til meg da? Han døde opp trappa.
Så det er til høyde, og så er det første dommen. Nei, du er en jævla troll, så jeg tror ikke noe av det du sier. Nei, du! Jeg kødde faktisk ikke, han er dau! Er du klar? Jeg går ut igjen. Ja. Høyde. Og så er det opp her. Ja. Altså, det var ikke han. Hvis du stikker nå, så kan du dra til helvete! Du stikker opp og gjør det! Hva banker faen sånn? Skal du ha bank? Skal du dø? Nei, nei. Skal jeg drepe han min? Jeg snakker først og fremst inn! Lukk inn! Jævla taper! Nei, Mathias, hva gjør du? Det er hvorfor hørte jeg en... du, se der! Se! The Forest Keeper! Fy faen, du er så jævlig mongoet! Åh, faen, altså. Ja. Ja, GG. Det her er jo... Det var jo inne her mens... Fordi jeg skulle le av deg, da. Altså... Jeg skulle le av deg! Skjønner du det? Ja, nå er det bare om å holde seg mest i livet her, tror jeg. Jo, la oss gå sammen. Men hva er den trampinga? Vent, what? What? Nei, det er jo ikke mer å gå. Hallo? Nei, jeg er jo Chris, ass. Jeg hører deg. Hva skjedde med Chris? Hva skjedde? Landmine. No way. No way. Her er flashlight. Har du ikke flashlight? Nei. Nei. Walkie-talkie, ja. Hva gjør du nå, da? Hvorfor har vi så mye penger, da? Nei, her. Jeg vet da faen hvor vi skal gå igjen. Ikke heller, da. Se hvor vi går, da. Bare spam... Ja, jeg fant main entrance, i hvert fall. Jeg fant skip, ja, hva faen. Jeg trenger hjelp. Faen, altså, du skremte meg. Turret. Men det er faen ikke noe loot her, ja. Jeg ser jenta. Åh, fy faen. Hvor? Hva? Oh my god, jenta var rett bak. Løpen da, eller? Åpne. Fuck. Nei, ikke se på den. Ok. Du kan fortsatt bli prosessa, så vi tar den lenge i inventoryen. Ja, sånn. Vi må bare finne skipet. Vent litt. Ok, jeg føler meg heldig, så ønsker meg lykke til. Ok, teleporter meg nå. Da. Ønsker meg lykke til. Ja.
Åh, takk! Takk skal du ha, ass! Fy faen! Jeg holdt på nesten dø, jeg! Jeg var alt for lenge inni der, ass! Jeg møtte Coilhead, og så begynte Gjester, og så... ...rullet frem den der opplegget sitt. Jeg hadde ikke noen kommunikasjon, så jeg visste ikke når jeg skulle bli teleportert tilbake. Mm. Så jeg måtte beholde meg lenger, men den Coilheaden var jo i rett foran meg. Og jeg kunne ikke se vekk. Åh, hjertet mitt, ass. Hva gjør du? Bestill tre flashlight og shovel. Hva gjorde du, Mathias? Jo, jævlig bra. Yes. You stupid n***! Du, hvem er det som går her nå? Hallo? Hvem er det som går her nå? Ylva og Henrik er her inne. Nei, det er Ylva! Det er Ylva! Gå, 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 gå! Et, gå! Ja, men Ylva er jo hyggelig da. Ja, ikke hun, Ylva. Det er jo Ylva, du ser jo det. Ja, det er Ylva! Hvor er det ikke Ylva? Det er ikke Ylva! Løp, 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 lø